Hei, jeg er Lesesne fra Sørlandet, og det er tid for å få en ny video på plass. Og i dag så tenkte jeg at jeg skulle konsentrere meg om en annen hobby som jeg har hatt hele livet i tillegg til lesing. Egentlig før, for jeg begynte ikke å lese før jeg var sånn 5 år gammel. Men jeg begynte å synge før det. Vokste opp i en sangfamilie, der vi sang sammen hjemme, og vi sang sammen på kristne møter. Og etter hvert så begynte jeg å gå i kor, og sang i kor helt ifra jeg var ganske liten, og synger fremdeles. Så jeg har pyntet meg litt ekstra i dag. Det er fordi at jeg skal på julekonsert med koret som jeg er innom, senere i dag. Det er veldig kjekt å synge, både for seg selv og sammen med andre. Kanskje jeg kan hete Syngehesten fra Sørlandet akkurat i dag. Syngehesten. Du tok den. Jeg fikk lyst til å prøve å trekke en sammenligning mellom lesing og notelesing. Hvis en tenker på lesing, så er jo det en leser ord med bokstaver, det er tegn. En kan fortelle historier uten å ha de skrevet ned. Det var jo sånn fortellingen begynte, før skriften kom. Da gjenfortalte en ting en hadde hørt, eller en fant på nye historier, og så kunne historiene gå fra generasjon til generasjon, og sannsynligvis ble det litt endret underveis. Så da skriften kom, så fikk en sjansen til å dokumentere den versjonen av fortellinger som en synes var best. Så kom det jo gjerne oversettelse for eksempel, eller det kom nye varianter av en tekst der, men det var en helt annen måte å få overført det på. Og sånn var det også med musikk. Musikk har jo vært i menneskeheten i lang, lang tid, og før en begynte å lage noter. Den boka som jeg begynte å lære noter i, det er sangboken, som jo boka med alle sangene som en synger, for eksempel i kirka. Og den ble jeg ganske godt kjent med, sånn at jeg til og med begynte å kjenne litt igjen numrene på sangene. Og her har du for eksempel sang 630, Folkefrelser til oss kom, når jeg har funnet julesangene her. Og her er det jo både tekst under, men så er det jo notene som er en slags tegn også. Og når en først har lært seg hvordan notene virker, så skal en kunne tippe etter hvert hvordan det høres ut. I alle fall hvis en har hørt en del musikk og laget en del musikk selv. Og hvis ikke, så har en kanskje et instrument som en kan spille på. Det er 2 ting med notene, blant annet, men de 2 viktigste tingene er jo tonehøyden, og så er det rytmen. Hva som er verdien på notene i forhold til hverandre. Om de skal holdes lenge eller kort. Så her er du. Folkefrelser til oss kom. Det er slett ikke alle som synger og som lager musikk, som kan lese noter. Det er noen som bare husker veldig godt musikk som de har hørt, og så lager de kanskje sine egne versjoner av det. Så en trenger ikke å lese noter for å lage musikk, men det kan være en fordel. Jeg lærte å synge mye gjennom praksis, men også litt gjennom teori. Jeg tok et studie som hadde med sang og musikk å gjøre, og lærte litt om å lage noter. Jeg synger jo sopran, og sopranstemmen er den lyseste damestemmen. Og vi har ofte melodien når en skal framføre en sang som er flerstemt. Men jeg har jo lært meg til å lage overstemme og understemme, og synes det er gøy å prøve å lage sånn harmonier. Det er noe av det som er gøyest med musikk, egentlig. Så jeg har veldig lyst til å en dag lage en video der jeg kan bruke det som jeg kaller for multitrack. Det betyr at en teger opp flere videoer av seg selv, der en synger forskjellige stemmer, og så setter en det sammen, sånn at en får en sang der en selv synger flerstemt. Men frem til jeg får gjort det, så kan jeg nyte å høre på andre som har gjort det samme, eller jeg kan være med på prosjekt der
det er flere personer som deltar, som aldri møtes, som aldri synger sammen i kor egentlig, men som laster opp hver sin video, der de synger samme sangen, men i forskjellige stemmer, og så er det noen som setter sammen alle disse videoene til et kor. Jeg har prøvd å være med på korprosjekt på nettet, såkalte virtuelle kor. Det første jeg kom innom da var Eric Whittaker sitt Virtual Choir, som er et verdenskor, der det har vært flere videoprosjekter, 5 i alt, og jeg fikk være med på 3, 4 og 5. Et utrolig stort prosjekt. Det var nok mer jobb enn de hadde trodd, men til slutt så ble det veldig bra. Og etter at jeg begynte med de store Virtual Choir, så kom jeg inn i en Facebook-gruppe der jeg ble kjent med noen som drev med virtuelle kor i en mindre skala, med færre personer. Da blir jo personene mer synlige, og det er jo viktig at den høres ganske bra ut sammen. Det er flott å ha fått være med på sånne ting. Jeg gleder meg veldig til neste prosjekt. Så i den spillelista her på YouTube-kanalen min som heter Sang, er det flere av de prosjektene som jeg har vært med på, så du kan kikke på de etterpå. Når en er med på sånne små prosjekter, så får en jo gjerne en note som en kan laste ned, og her har jeg laget min egen versjon av den siste sangen, med sopranstemmen. Da har en et godt utgangspunkt for å øve inn en stemme da. Men alltid vil det jo være soundtracks som en kan høre på når en skal lære seg en stemme, for de som ikke leser noter så godt. Jeg har lyst til å synge en sang for dere, og den er veldig gammel. Melodien stammer fra middelalderen, men den norske teksten ble laget av Peter Hognestad på begynnelsen av 1900-tallet. Det er en sang som er brukt ganske mye, men ikke så mye som allsang, mer som solosang. Og på tysk heter den Es ist ein Ros entsprungen. Det hev ei rose sprunget ut av ei rot så gran, som fedrene hev sunget av Isais rot horan, og var en blomme blid midt i den kalde vinter, ved mørke midnattstid. Ja, så nå har dere fått høre litt om den andre store hobbyen min. Og kanskje du jo liker å synge, og kanskje du til og med har lyst til å prøve på litt av de samme tingene som jeg har gjort i de prosjektene jeg var med på. Ha det bra!